Da er det en ny kamp da. Jeg har spiller på lag med Draven. Aldri prøvd og aldri sett han i aksjon før egentlig. Darius har jeg sett én gang. Han har spilt mot da, var tydeligvis ikke spesielt god til å suge, for jeg kunne fint tanke imot henne. Nei, kom si med voldsvar jeg skulle på nå. Sure you can handle me, summoner. Jeg er ikke sikker på om vi skal gå ned en båt. Få se hvem som kommer og besøker meg der. Brand, ok. Ja, Brand og Camille. Irelia. Ok. Welcome to Summoner's Rift. Step 2. Don't get cocky. Oh. Seconds until minions spawn. You've got dangerous eyes. I like that. The fun begins. Minions have spawned. Set sail. I know what I'm doing. Not a problem. First blood. An ally has been slain. I've got a good feeling about this. Set sail. Jeg får gå ned og hjelpe Irelia litt. An enemy has been slain. I know what I'm doing. Don't get cocky. Sure you can handle me, summoner? Step 2. No prey, no pay. An enemy has been slain. Nice. Nothing but powder. You have slain an enemy. Den var litt gratis, følte jeg.
You've got dangerous eyes. I like that. Okay, to miss the top next for me. Helt irrelevant till saken. Gun is blazing. An ally has been slain. Bang. Guns blazing. Not a problem. An enemy has been slain. Don't get cocky. Not a problem. Set sail. The fun begins. Öfta, icke bra. An ally has been slain. An enemy has been slain. Da har du fuck i hvert fall ikke tatt siste hitten på meg tydeligvis, så... You've got dangerous eyes. Det er heldig at tørrheten skal få penger enn... Altså, tørrheten får vel ikke penger, men... han fikk ikke noe assist på meg, så han fikk ikke noe penger. Så, det er bad, da. Jeg tror ikke han fikk assist i hvert fall. I've got a good feeling about this. Bang. No prey, no pay. I always shoot first. Nothing but powder monkeys. An enemy has been slain. Hvor blir det av? Enemy rampage. The fun begins. Ha! Shut down. An ally has been slain. I always shoot first. I know what I'm doing. An enemy has been slain. Step two. Yeah.
No prey, no pay. Unstoppable. Sure you can handle me, summoner? Not a problem. För HP är väldigt stor hjälp på min del egentligen, men vanligtvis så pleier jeg ofte å bli liksom nukende sånn dritfort hvis jeg ikke har den. Nothing but powder monkey. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Bang. Shut down. Step two. You've got dangerous eyes. I like that. Jeg tenker å plukke dem med en etter en, ja. Kom da, kom da. Jeg har ikke lyst til denne. Nei, vel, greit da. Lyst til å få treffe den. Nei vel, da var det ikke nøyt dem snå. Skal vi se. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Oi, oi, oi. De blir virkelig plukket en etter en. An ally has been slain. Sure you can handle me? Double kill. An enemy has been slain. An ally has been slain. The fun begins. An enemy has been slain. Stick it up to territory here, da. Nothing but powder monkeys. No prey, no pay. An
An ally has been slain. Not a problem. I know what I'm doing. You've got dangerous eyes. I like that. Kanske kan stjäla buffen de sa. Set sail. Den var borta. An enemy has been slain. An ally has been slain. Guns blazing. Rampage. An ally has been slain. Dragon has been slain. Sure you can handle me, summoner? Hvis jeg kjenner folk på LoL, jeg kjenner sånn her stegging at jeg gir opp, vet du. Det blir ikke kjedelig. Good. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. I always shoot first. Legendary. Not a problem. Det er sånn, mesteparten av folk jeg spiller mot, det liksom sånn, dere det ikke 90% sjans for at de vinner, eller vi vinner, så gir de opp. Det bare stygt. I've got a good feeling about this. Men, ja, ja, sånn får det bare være. An ally has been slain. An ally has been slain. Step 2. The fun begins. An ally has been slain. Don't get cocky. I know what I'm doing. The enemy has been slain. Your chance Bang. Ended, but... That was 2v1, no, for resten, but... Then the other dead, I think I had a chance. You've got dangerous eyes. Unstoppable. I like that. Double kill. An ally has been slain. Set sail. Or something. Is there no test ever? No prey, no pay. An ally has been slain. I've got a good feeling about this. You've got dangerous eyes. I like that.
Don't get cocky. Not a problem. Destroyed. Hmm. Did I come bitch from up? I'm a bitch. Sure you can't handle it. An enemy has been slain. Look at them down. Come on. Here, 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 here. Nothing but powder. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Legendary. Guns blazing. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Nothing but powder monkeys. Yes, I think it's been a while. I've got to get super minions for people to give up yet. That's good. This is going to be a good match. Even if they can't have done so much now since all of our team is fed up, but... Not a problem. Legendary. Ah. Some kind of legendary. Han hørte at det nei da. Jeg hadde gjort sånn at jeg bare snappet med seg. Det skulle jeg likt å sett. Åh, jeg husker ikke nye navnet på den fyren her, vet du. Han er den nye fyren. Han som flyger der. Bak den. Skal vi se, ser vi noen navnet her en sted nå? Draven var det. Step 2. Ok, G er død. Legendary. Jeg vil finne Twitch. Kom her. You've got dangerous eyes. I like that. Siden hun liker å prøve seg, skal hun få lov til å prøve seg. Set sail. Oi, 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 oi. Trodde det var fort på laget først, ja, så så den var litt for sent. Ja, ja. Derfor klarer jeg kanskje opp før de kommer etter. Samme da. Ja, håper jeg får nok til den da, for jeg... Den rekker meg lenger, vet du. En enemy has been slain. Don't get cocky. An ally has been slain. Enemy double kill. Oh, so pass, yeah. Legendary. Sure you can handle me. Ultimate, I failed long time. Triple kill.
triple kill, da kan det ikke være at mange da. Don't get cocky. Klar på nasen. Sure you can handle me, summoner. Der var Twitch, og så stod han klar. Følte han seg glad når han fikk revansj. Fikk revansj, men greit nok. An enemy has been slain. Maybe we can just come back to him. Not a problem. Plutselig så det ut som håpen min var veldig langt nede, og så ble det bare sånn mer fokusert på å ikke døve enn å gå på dem. Det er vel sammen der, så går det greit å gå med litt, litt og håpe. I've got a good feeling about this. Your team has destroyed a turret. The fight is big. No prey, no pay. I know what I'm doing. Han fly igjen da. Han klarer nok ikke å ta ut meg. Men mulig takk av Brand. Nei, Ryze mener jeg. Ryze må litt opp. Han prøvde seg på meg, ja. Men visst, så er det bare å komme.
Rett, det er feil, ja. Egentlig helt feil. Den takk på meg, det der var feil. Sånn. Jeg glemte hvem det faktisk var jeg gikk mot der. Det er jo en som er sykt... sykt mye sånn... hard damage. Rampage. Der, ja. Ja, ja. Det var en relativt artig kamp. De ga jo opp så veldig fort til en forandring. Jeg fikk også spilt første kampen min mot Draven, og det gikk jo egentlig helt greit. Det virker som en ganske kul person. Ja. Takk for nå, så ses vi alltid i neste episode.